Hei, og velkommen til denne aller første N pluss 1. episoden, der N er den forrige episoden sitt nummer av Delta P. Finn fram muggene, dra ut slangen, og er det klart å eksperimentere med viskøs strømning med oss i Delta P. Heleis, da vil jeg ønske velkommen til min kjære kollega Håvard Fagerson. Ja, takk for det. Og med meg har jeg også Einar Urtsals. Det er mulig da, ja. Det er mulig. For at nå er det siste for en veke siden eller noe sånt. Når dere hører at det er sikkert mange veker siden. Så hadde, var jeg og Håvard, nei, jeg og Einar, var på en revy og så på Håvard. Ja! Ja. Den godeste nabo-revyen. Stemmer det? Og der var jo du en sentral karakter, vil jeg si. Ja, det var jo en del karakterer. Var det godt? Jeg synes jo du var helt konge på ganske mange måter. Ja, jeg synes han det. Jeg likte det. Men går det an å få høre denne her fantastiske kongeparodien? Jeg har noe på meg at han og jeg ønsker velkommen til... Nei, jeg synes det er for kjempegøy. Veldig festlig. Ja, det var veldig gøy å gjøre det også. Det var veldig gøy å drive med skuespill på revy. Ja, for hvordan er det å spille i revy? Altså, er det masse øving, masse jobb? Hva? Det er ikke masse øving. Vi begynte liksom i januar. Da hadde vi sånn, hadde vi etter hvert en øving i uka på tirsdager. Og så sånn to timer. Og så hadde det vært sånn det nærmet seg, så ble det flere øvinger. Sånne fellesøvinger. Og så slutt siste uken var det full styr egentlig fra tirsdagen. Så det har øvd i cirka 4 måneder? Ja, nå rundt cirka. Det er jo ikke helt horribelt. Nei. For det, men det slo ikke sammen Timini og spanskere, sant? Mm. Og for det alle lurer på i Delta er jo, hvordan kan vi gjøre dette selv? Ja, det kommer vel egentlig bare an på å ha folk som tar initiativ til å starte det opp. Du må ha folk som kan gjøre jobben. Ja, det er så enkelt. Så enkelt er det. Ja, men det er mye arbeid som må til. Det er folk som, du må ha folk som kan... regissere på en måte, som kan litt om, vi hadde en som kunne en del om skuespill, mm-hmm. som ledet oss gjennom, og var veldig flink, fra spanskere, og ja, så må vi ha folk som kan danse, folk som kan synge, det har vi jo, sikkert, i Delta, og ja. Så kunne det vært mulig å slå seg sammen med en annen linjeforening. Ja, muligheten er det. Men sånn, så det har, er det folk som skriver tekster, og det er folk som... Ja, vi har jo folk som skriver og har skrevet sketsjer og har skrevet sanger. Har det liksom vært en enkelt sentral gruppe bestående av et par personer som har på en måte skrevet sånn hele revyen? Eller har på en måte folk mer skrevet sine egne sketcher, sine egne sanger, så på en måte sagt at vi har lyst til å ha med dette her, at det er syest inn på et vis? Jeg har ikke vært med i skrivegruppen da, men sånn jeg forstår det, så var det, har det vært en gruppe som har sittet og skrevet og laget sketsjene. Alt. Ja, det har fått tilbakemelding da. Og så har vi jo endret sketsjene etter hvert som, ettersom det vi synes er det ting som ikke funker, og sånne ting. Ja. Ting som kanskje funker bedre. Mm. Og hva synes du om gjennomføringen da? Skal jeg, ja? Ja, det, jeg synes det var veldig morsomt å være med. Fra bak scenen så jeg ikke så alt for mye av det, men det virket, det hørtes morsomt ut, og det virket som om folk hadde morsomt. Jeg koste meg i hvert fall. Ja, det var mye bra. Det var det. Mm. Ja, det er mange. Det er en del som har gitt gode tilbakemeldinger. Ja, det var en av de bedre linjeforeningsrevyene jeg har sett til nå. Mm. Ja. Kunne du tenkt deg å ha vært med i en revy hvis Delta arrangerte? Ja, det er greit sikkert. Ja. La oss være veldig tilbakeholdt på en enda Einar. La oss være da. Men det hadde vært gøy, hint, hvis det er noen der ute som har veldig lyst til å lage revy. Det hadde vært ganske gøy. Ja. Men sånn,
Jeg får være litt sånn her, altså, hva er det gøyeste med å lage revy? Ja, det gøyeste var egentlig, jeg synes det morsomste var å framføre det. Mm. Som har øvd, det en som man øver ganske lenge, og så det 3 dager som man har skuespill, og så det ferdig, liksom. Ja. Men det veldig, det var veldig gøy å framføre det, selv om det også var litt sånn nervøst. Men det jo da du har øvd for i 4 måneder, sant? Ja, ja, det jo da du klar for, det 3 dager. Mm. Ja. Men det hadde egentlig ganske dårlig tid, for at skrivegruppen ble ikke ferdig sånn i februar en gang. Så vi hadde... Det ikke begynte å øve så, i januar, men teksten... Nei, vi hadde øvinger. Vi hadde bare sånn teater... Ja, oi, sånn, ja. Så det, ja, vi begynte sånn, jeg tror vi begynte etter året. Jeg tror det var da vi begynte. Ok. Så du trev og trente deg opp som skuespillere først? Ja, bare litt sånn, for at det ble sånn forsinket med det. Ah, kult. Vi hadde veldig tidspress, egentlig. Ja. Så det er veldig bra at det ble sånn som det ble. Nå vil du anbefale deg at en begynner, sånn ideelt sett. Ja, det ville vel egentlig kanskje vært best, og hvis man skal ha revyen på våren, kanskje begynne å snakke om det allerede på høsten. Ja. Kanskje få med noen av de nye fadderbarna, hvis de har lyst til å, noen av de nye førstegangsingene. Ja, nettopp, nettopp. Og jeg kanskje begynner sånn etter året, begynne i, kanskje begynne før det. Ja, prøve å skrive litt og prøve å, bruke tiden effektivt. Nettopp, nettopp. Mm. Ja. Nei, men... Ja. Ja, det er noe egentlig det vi har å si om det. Det var kjekt at du kunne snakke om revy da. Ja. Vi har jo veldig lyst til å lage det selv. Ja, det har vært veldig gøy. Men ja, det må jo gjøres da. Så jeg tenker vi bare ruller videre, jeg, og så snakker vi om noe annet. Vi vil nå ønske velkommen til dagens gjest. Med sin jernhånd har han et fast grep om den største, lengste, tjukkeste og mest djuptgående komiteen i Delta. Han er et multitalent, blant annet innenfor sitt fagfelt kvantefysikk, og han er i lag med den hotteste damo i Delta P. Han har vunnet VM i skyting, og på det sammensatte ball fikk han en av Delta sine høyeste utmerkelser for sitt framdragende arbeid og prestasjoner i linjeforeningen. Det er med stor glede og en liten tåre i øyekroken at jeg nå endelig kan ta imot selveste Deltas store sønn. Født i Delta-genser i sofaen på kontoret, døpt i Dvorek, svøpt i sitt fremtidige styrebånd, gikk ned i kjelleren, stod opp igjen 3. dagen, og set nå ved Thales i venstre hånd, og skal gjøre fadderperioden, og skal under fadderperioden dømme edrue og fulle. Ta vel imot Lars Sivertsen! Hei, Sanne. Jo, takk for en nice intro nå, men du har ikke akkurat gjort så rent lite du heller da. Bare tenker, folk har kanskje litt glede av å høre at du er boss for den brukte sjokolademafien i Trondheim. Du er glad i kattemat, stjernekeeper på Delta FK, vokalist i Delta-bandet, du har vokset leggene dine på offentlig YouTube. Og så starter du da denne podcasten som jeg nå er så utrolig heldig med å få være gjest på da. Takk for den, Lars. Men da tenker jeg, nå er det på tide å kjøre i gang med det vi egentlig kommer for å drive med. For du er jo Medcom-sjef. Og hva er det egentlig du baler med der? Jo, forresten, det var faktisk et drivbra spørsmål, Lars. Jo, takk. Men jeg synes egentlig alltid du har sånne bra spørsmål. Jeg har hørt alle podcastene, by the way. Mange, mange ganger. Men her i Medcom da, så driver vi med ganske mye rart egentlig. Vi har for eksempel Gløshaugens aller beste avis. Neste utgave blir Rå, jeg lover deg. Og best av alt, den kommer ut allerede veldig snart. Og så har vi Delta V, vår alles kjente og kjære videokomitee. Dette er en av de nye komiteene da. Og akkurat nå så holder videokomiteen på å utforske Serengetien på Bondelandet. Og skal i løpet av våren infiltrere miljøet der.
og lage en ny og banebrytende dokumentar om de eksotiske arterne på Dragvoll. Og så har vi DesignCom, som akkurat nå holder på med denne prestigetunge arbeidet med å lage en ny fana. Ny fana? Hva som skjedde med den gamle? Noen ganger er det mye et bra spørsmål, Lars. Fortsett sånn. Men det har seg sånn at vi i fadderveken hadde et arrangement i lag med noen av de andre linjeforeningene her på Gløshaugen. Og dette var da på Frimurallogen. Og så ble vi bedt om å ta med oss fanen vår. Og så når vi skulle hente den igjen noen dager senere, kan du tippe hva som skjedde da, Lars? Vel, jeg har jo forsovet en viss idé da. Ja, han var vekke. Så nå lager vi ny. Wow! Men skjer det noe, ja, men over til noe annet da. Skjer det noe mer i Medcom? Nei, egentlig ikke. Ikke som jeg har hørt om i alle fall. Har du? Nei. Men du, Lars, tenker du det samme som meg? Ja, du tenker vel på å spørre om hva som er mitt favorittteorem. Of course, my horse. Så Lars, hva er egentlig ditt favorittteorem? Det må i denne omgangen bli Ehrenfests teorem. Det går ut på da at den tidsderiverte av forventningsverdien til bevegelsesmengden til en partikkel kan uttrykkes som den negative av forventningsverdien til den derivert av potensialet til partikkelen på hensyn av posisjon til partikkelen. Wow! Og akkurat som du skulle sagt det selv, Lars. Nice, altså. Men jeg tenker vi avslutter der, så bare ruller vi videre. I vår neste innslag så har vi fått tilsending fra, helt ifra Edinburgh av et tidligere medlem av Delta P. Han var kjent og kjær her før. Og denne fyren, han heter noe. Robin heter han. Robin. Han skal du få høre mer om nå. Han har historie for godt, folkens. Chillax og relax. Hallais, Robin her som har gleden av å helse fra verdensmetropolen Edinburgh. Jeg fikk egentlig oppgave å fortelle en historie fra Gopp, men jeg har ikke bodd i Gopp på fett lenge nå, så jeg blir pent nødt til å finne noe annet tull til dere. Det jeg blir å gjøre er å fortelle en kort historie om bare at noen festlighetene mæts opp, som er Edinburghs linjeforening for matematikk. Han ene bor med å studere matte der, og det var en kveld han skulle ha meg med på en flat crawl, arrangert på Matsa. Og jeg vil jo ikke påstå at det kan måle seg med en kveld på kjellen, men hyggelig, det var det. Og vi fort i en masse leiligheter, og siste leiligheten vi fort i, tilhørte lederen av den i foreningen. Og jeg kom i praten med en kan, mens vi sto i daske. Og vi kjørte noe mest bare mannskitt, men på et tidspunkt driftet diskusjonen inn på om dusjkabinettet hans kunne dobles som pessoar i en nødssituasjon. Han mente det at, nei, det fungerer faen ikke. Men jeg var helt sikker på at det må jo faktisk gå. Og behjelpelig som jeg er, så tenkte jeg det at jeg skulle gi han en liten demonstrasjon på hvordan det fungerte. Og det viste seg det at han egentlig ikke ville ha noen demonstrasjon i det hele tatt. Så jeg er vist ikke velkommen på arrangementet deres lenger. Uansett, jævlig hyggelig at dere tar kontakt. Ha det godt. Dette var dessverre alt vi hadde for i dag. Men, ja. Sånn kan det gå. Nå er vi ferdig. For i dag. Hello.